Se på det her. Åh, shit. Det her må vi ha et bilde av. Stakar Indi. Hei, sånn sammen. Hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at vi skal jobbe med en ny ambisjon. For det som er greia er at jeg får veldig mye spørsmål, både på kommentarer på video. Jeg har fått ett spørsmål der, pluss veldig mye på meldinger. Hvordan jeg fjerner hullene i gulvet. For inne i huset her så er det veldig mye forskjellige hull, som du ser her. Det har jeg ikke lov til å fjerne før jeg har tatt mål nummer 4 på ekstraordinære maler. Så det tror jeg kanskje at vi skal begynne å jobbe litt med. Fordi jeg husker ikke hvordan jeg gjorde det, men så har jeg litt vanskeligheter med å svare de som spør. Så da så tenker jeg at vi bare går over til den her nå. Da det den på kreativitet, og så går vi da på den. Vi skal da male et maleri til mens vi da inspirert. Vi må ha mat, og vi trenger litt vi trenger litt mat. Det jeg prøvde å si var at vi trenger mat, og vi trenger en tur på toalettet. Så vi stikker ned på treningssenteret som vanlig, for der har vi en kantina i andre etasje. Så lenge vi ikke sover der, så føler jeg at da det greit at vi løper ned dit. Så siden vi da må gjennom være tight i designet her, så går vi da først på do, og så går vi da opp etterpå for å spise. Og så tenker jeg etter at vi har spist, så går vi da og tar oss en tankefull dusj, sånn at vi da blir inspirert. Da fikk vi bokeroyalty, og fikk vi da spømte 30 millioner. Veldig, veldig bra. Oi, hun klarte faktisk å bruke benken oppe her for en gang skyld. Og så kan du spise den. Da må du jo selvfølgelig løpe et annet sted. Det er jo selvfølgelig det. For å prøve å jobbe litt med kjøkkenet fremover, sånn at vi slipper å drive løpe hit. Vi trenger egentlig litt moro og sosial også, så jeg tror kanskje at vi skal gå opp hit. Se film med, bare ta en random film, og bare ta en random fyr. Ta med Brent. Supriya, jeg lurer på om jeg har lyst til å komme bort til hennes tur. Nei, ikke akkurat nå. Vi må bygge litt ambisjoner her, sånn at vi får gjort litt ting her fremover. Kan du snakke litt med Brent samtidig, diskutere logisk hjernetrim? Indi har fått vite at Brent jobber som akvarellamatør på 1000 ord kunstgalleri. Det kunne jeg faktisk sett på meg, at Brent jobber med noe sånt nå. Det er ikke så veldig mye mer vi trenger å snakke her før vi har ganske greier med sosial. Vi kan gjøre det litt til. Gi kompliment om kunst. Kan du begynne å snakke litt med Dom Dutari også, så blir vi litt kjent med han også. Ja, men nå tenker jeg at det er greit med sosialt her, så vi går da og dusjer her. Kan vi ta en tankefull dusj? Hun måtte jo selvfølgelig løpe inn der, og du må jo selvfølgelig løpe inn der. Så da kan du bare gå, stå og snakke litt her mens. Der hun ferdig, så da kan du gå ned hit og ta deg en tankefull dusj nå. Hvis hun kan gjøre det i dag. Kan du flytte deg? Ja, kan du gå på do da, hvis du må? I'm angry! Herregud! Thank you, kan du gå og ta deg en tankefull dusj? Der er vi inspirert, så da går vi da opp hit på bakkeplan, og så løper vi ned hit, for der har vi en sånn her. Kan vi da ta et abstrakt lite. Hun løper rundt naken. Neida, der kom håndkle. Det var bare litt treigt. Så det vi da kan gjøre da, er at vi kan da fjerne plantene på veggen, men det koster da 50 millioner per plante vi fjerner. På det neste vi skal prøve oss på, hva er egentlig det neste målet? Det er å selge 3 malerier til samlere eller kunstgallerier, og fullføre 3 følelsesladede malerier. Ok. Da må vi prøve å jobbe litt med det, og da kan vi da fjerne utvendig veggmaling og utendørspynt på veggene. Da fikk vi et mesterverk. Skal vi se hva det er verdt. Jeg måtte bare skru av, for jeg prøvde å ta litt bilder her til thumbnail. 1321. Det vi da kan gjøre er at vi legger den i utstyrslista vår. Har du hodepine nå, eller? Nei? Hvorfor driver du tala rundt hodet da? Det er ikke noe sånn negativ der nå, så jeg skjønner ikke helt hvorfor hun gjorde det, men greit. Kan vi da lage et selvsikkert maleri, da vi da på første følelsesladda maleri der. Der kom det en negativ her, anspent av sykdom. Hodet til Indi er som en tekanne, tett, kraftig og full av damp. Oi! Kan vi selge den her?
da var vi da ferdig med første på den, og så kan vi da starte på neste, for jeg tror ikke det må være tre unike. Herregud, så kult. Hun måtte på do, så jeg lot henne få lov til å gå dit. Og så kommer det så ekkelt av å bruke offentlig toalett. Å gå inn på det offentlige toalettet var kanskje ikke noe sjakktrekk. Herregud, det skikkelig stilig at du gjør sånne ting. Der er vi da ferdig med den her også. Det ser ikke ut som at hun helt ferdig, men der var hun det. Kan du selge den til samler? Da tror jeg ikke at vi får laget et nytt maleri her nå. Hvor lenge? 3 timer! Wow! Kan du bare fortsette å male litt, sånn at vi kan få byttet de humørene her. Å nei, da ble hun plutselig sulten. Ja, vi får uansett male ferdig det bildet her, sånn at vi da får gjort ferdig den. Kom til nivå 9 i maleferdigheter. Da kan Indi male surrealistiske malerier med gode ferdigheter og impresjonistiske malerier med gode ferdigheter. Kan du selge den her nå? Der er vi da ferdig med den der, så vi mangler egentlig bare da en ny sånn følelsesladet maleri. Vi løper, skal vi forresten på jobb nå snart? Om 4 timer. Greit. Vi kan egentlig spise der, men... Det hadde egentlig vært litt greit å prøve å bli ferdig med den her også, så vi har vel ikke noe mat her, selvfølgelig. Det hadde vært alt på enkelt hvis jeg hadde hatt noe mat i bak her. Ja, vi fortsetter bare å male her ved å fullføre den her etterpå. Jeg orker ikke å begynne å styre med mat og alt sånn rett før vi skal på jobb nå. Der har hun fått overtrykk igjen, på grunn av hodepine. Å, herregud! Hoho! Se på det her, da! Shit, det her må vi prøve å få et bilde av. Så da skrur vi da av den der plumbobben over henne, skriver da H0 der. Går vi da inn i tab mode, og så snur vi kameraet her. Haha! Se på det her! Åh, shit! Dette må vi ha et bilde av. Stakar Indi! Stakar! Det kaller man overtrykk. Kan vi sette på den her igjen, så da trykker vi da H1. Altså grunnen til at jeg da bare trykker M og H1 og T1 og ja, alle de der, er fordi jeg har en mod som heter Shortcut. Det vil altså da si at mange juksekoder kan jo da forkorte ned til de kodene jeg bruker. Der sa det pang igjen der. Stakkars. Kan du selge den her? 615, vi skal på jobb om 2 timer. Jeg tror ikke, nei, det får vi ikke gjort nå. Men hva er det du vil? Diskutere fargeteori. Hvis vi finner noen vi kan gjøre det med, så kan vi gjerne gjøre det. Men jeg gidder ikke å prøve å lete etter noen, men det er jo akkurat det jeg gjør nå, egentlig. Å nei, jeg orker ikke å gå inn der. Det tar 100 år før jeg kommer inn der. Det er jo sånn spises det her, da. Hvorfor gikk vi ikke inn hit? Sikkert fordi da må jeg gjennom lasteskjerm, og det er sikkert derfor jeg ikke gadde å gjøre det. Men er det sånn seriøst ingen her nå? Må jeg innom på den der kaféen, eller rundt det der rare designet, for å få finne noen? Weird. Litt over en time til vi skal på jobb. Kan vi bare prøve å ringe noen, bare for å få litt sosialt her? Kan vi ringe Ignacio, Karin... Michelle og Luna. Bli inspirert, den kan vi begynne med en gang. For det må vi prøve å bli for å da få fullført den siste på... Åh, du skal på jobb! Åh, kom deg på jobb! Men når vi får fullført den her, så får vi prøve å bli inspirerte. Dårlig råd! Åh nei! Indi har fått besøk av en tidligere fan som hevder at han har fulgt råden til Indi, men at det ikke fungerte på ham, og nå vil han at Indi skal betale. Hun kan enten prøve å snakke med mannen til fornuft, eller ringe vektetjenesten og få den kastet ut. Oi, hva skal vi velge her? Den her var vanskelig altså, hva vi skal velge. Ring vektetjenesten kanskje? Oi, vi har fått noe mer sånn kunstsint sånne ting. Klopp. Bang! Nok en gærning ut av bildet. Nå kan Indi gå tilbake på jobben. Enkelt og greit. Der kom det posten nå. Det er fint, da får vi litt mer penger i dag. Da ble vi forfremmet til jevnlig bidragsyter. Indi kommer nå til å tjene 60 millioner mer per time, altså totalt 50 millioner per time. Hun har også fått følgende bonus, 710 millioner, en åpen bok innrammet og nye klær. Det neste skiftet er fredag klokka 8, altså i morgen tidlig da.
Der har vi også inspirert. Det egentlig bare fint, så da kan... Nei, det ikke noe sånt nå her, nei. Ok. Det konsentrert vi må prøve å bli. Vi vil utfordre en sim i fotballspill. Det gidder vi ikke å gjøre. Hva er det? Dra på jobb med en inspirert følelse. Ok, fullføre et maleri. Det kan vi få til. Så det neste vi gjør her nå er at vi da går og sjekker om de kunstgjenstandene her er ekte. For da er det en på vei i posten, og så har vi fått en i dag. Den kunstgjenstanden var ekte. Flott, da tar vi og sender den tilbake igjen, så får vi penger! 4600! Da ble vi konsentrerte, vet du, og da kan vi lage et matematisk diagram. Det funker det også, for å få fullført den her. Nei, klapp igjen, Supriya! Der var mål nummer to nådd. Hva vil vi nå? Gå opp i nivå maling, det kan vi få til. Det vi skal gjøre her nå, altså nå kan vi jo da gjøre ferdig eksteriør og sånn ute, og neste målet er at vi da kan begynne med interiørmalinga. Så vi skal da se på, eller beundre tre malerier på et museum, og fullføre 10 ensomne malerier. Å herregud, den her er så tom. Det vi gjør da, er at vi tar oss en tur på kunst... Eller du, vi tar oss en tur på treningssenteret først, så får vi spist og dusje og sånn. Så, let's go! Det første vi gjør er at vi går på do her, og så tar vi oss en dusj her. Bare ta deg en vanlig dusj, og så kan du gå opp 2 etasjer for å gå i kantina for å finne deg noe mat. Skal vi prøve oss på en sånn pastel di camo... Nei, vet du hva, jeg klarer ikke å uttale det en gang, så jeg tror ikke jeg skal prøve en gang. Hun skulle tydeligvis ikke gjøre det jeg ba henne om først, men det er greit det. Da kan hun gjøre det etterpå. Der skal vi helt ned dit, ja. Det er fint det. Og så skal vi opp igjen. Det er så utrolig dumt. Så mens du spiser den maten den her nå, så kan du egentlig bare gå og se på TV nede her. Så slipper vi da... tung løfting skal vi ikke gjøre, men vi kan zappe. Ok, du skulle bare gå rett forbi TV-en. Du... Nei, seriøst, kan du gjøre... Guri malla, hun her er irriterende, altså. Ja, Indy begynner jo selvfølgelig også om en time. Hvor... Hvor gjorde hun av maten sin nå? Ja, men det her var jo veldig fint, da. Hun... Jesus Christ, er det mulig? Da går vi på jobben nå. Hun fikk ikke dusja så veldig mye. Åh, det her er så dumt. Det er så utrolig dumt! Der er vi hjemme igjen. Vi må egentlig bare rett ut igjen. Vi er altså for å få fylt opp noen behov her. Første jeg gjør her, for nå er jeg så lei av det designet på det treningssenteret her. Vi setter inn en dør bak her, altså. Dette funker ikke i det hele tatt. Kan vi... Det er så bare dust ut. Kan du også fjerne den? Så, eller vent litt. Sånn! Fiks ferdig. Så enkelt var det problemet. Kan du først og fremst gå og dusje, fordi du stinker så sjukt mye. Og så kan vi gå opp i andre etasje etterpå og lage oss mat. Og så går vi ned igjen etterpå og ser på TV. Oh, Jesus Christ, hva slags musikk er det her? Hvor kommer det fra? Det er sånn skikkelig sånn bare... Jeg vet ikke. Hvor seriøst kommer den musikken fra? Jesus Christ, den musikken jeg var irriterende. Er det den her? Jeg tror det er den der. Det høres som noen der... Herregud, jeg blir så lei. Ja, og nå er du egentlig grei med humør, så du kan ta og skifte antrekk, og du kan da skifte til den her. Og så stikker vi over til museet nå. Så da går vi hit, og så går vi og beundrer. Kan vi beundre den, og så skal vi beundre den tredje. Da er vi ferdig med den der. Men vi må jo også fullføre 10 ensomme malerier, og det er ganske mange. Der er den ferdig. Så da er det da de her 10 ensomme maleriene. Kan du prøve å ringe litt nå før folk klikker, fordi du var litt ensom, så jeg. Hva er lov? Så ring senere. Ok, unnskyld. Sorry! Nesten siden så ligger de faktisk ikke og sover her. Greit! Men det er en sim ute her. Det kommer en også der. Kan vi gå og ta en vennlig introduksjon til henne?
Å, oh, herregud, for et forferdelig landtrekk. No! India har oppdaget at Maria Mathisen et romvesen. Forkledningen virker perfekt, bortsett fra den ene, ganske, hva skal vi si, romvesenaktige detaljen. Jeg trodde først at hun var en vampyr, og at hun skulle begynne å zappe meg. Å, Gud. Men vet du hva, folkens? Jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Jeg kommer til å spille litt off-camera for å få ferdig dere 10 ensomme maleriene, for det kan bli veldig mye dødtid hvis jeg skal ta det med dere. Så inntil videre så vil jeg bare takke meg, og så håper jeg at du legger igjen en tommel opp hvis du liker denne videoen her, og ikke glem å subscribe meg, da blir jeg veldig glad. Og da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!